Uten tysk hjelp ville nasjonal samling ha blitt en sekt, en ubetydelighet i norsk historie. Etter sine rystelser i 1937 var partiet nederlagsdømt og ville antagelig ha forsvunnet om freden hadde fått en sjanse. I stedet seilte NS inn i landsforræderiets skygge, først gjennom Quislings egne samtaler med Adolf Hitler i Berlin i 1939, senere gjennom statskuppet den 9. april 1940. Det er en underlig følelse jeg får når jeg sitter akkurat her i Borreparken og leser på boka til Borre historielag, hvor de skriver at Nasjonal Samling hadde gigantiske massemønstringer her hvor jeg sitter under 2. verdenskrig. Fra 1935 og fram til 1944 var Borrestevnet en massemønstring uten sidestykke i Nasjonal Samlings historie. Borre nasjonalpark er jo mest kjent for de gamle vikinggravene som ligger her. Her ligger det flust av dem som store monumenter om en krigers tid i Norge. Og jeg har jo gått her mange ganger i denne parken og beundret disse enorme haugene som ligger rundt omkring her. Og for noen år siden så stoppa jeg opp ved noen sementklosser som ligger helt malplassert midt inne i parken. Spørsmålet stilte seg da umiddelbart. Hvem var det som hadde kunnet lage noe så uetisk som mange sementklosser midt i et gravfelt fra vikingtiden? Svaret fant jeg når jeg så på et gammelt bilde som jeg har i fotosamlingen min fra 2. verdenskrig. Det er mange mennesker som sitter på gressplenen her på Borre, og det er en stor plattform, en scene. På scenen står føreren Vidkun Quisling og holder en tale. Akkurat her hvor disse sementklossene er, der var det denne plattformen er. Det var helt innlysende. Restene etter Nasjonal Samling sin bruk her på Borre ligger fortsatt i parken. På den store åpne plassen som er her på Borreparken, så var det altså hundrevis av telt. Og i teltene så lå det massevis av ungdommer som feiret fører, folk og nyordningen. I 1941 bekjentgjorde Vidkun Quisling her i Borreparken at han skulle opprette en hønsegård i nærheten av Tønsberg. Denne hønsegården, det viste seg senere å være Berg interneringsleir, hvor hundrevis av norske jøder ble internert før de ble sendt videre til konsentrasjonsleire og drept i Polen. Jeg har tusenvis av bilder fra 2. verdenskrig. Et av de bildene jeg har i fotosamlinga mi er tatt akkurat her hvor jeg står nå. Det er et bilde av to tyske marineoffiserer. I bakgrunnen så ser man noen norske hirdgutter. Bildet er tatt under NS sitt pinsestevne, og i bakgrunnen så ser man treet helt tydelig som fortsatt står der den dag i dag. Når man ser på film fra Borrestevnet under 2. verdenskrig, så ser man smilende mennesker, gutter og jenter. Og når jeg leser altså den der boka til Borre historielag, så beskrives altså stevnet her av barn som var her under krigen som gode minner, at de hadde gode minner herfra. Og det var fordi at det var altså etablert en isfront mot hird gutter og hird jenter ute i det norske samfunnet. Og når de kom hit, så var det da på en måte ingen forskjell. Og jeg tenker det at det er vel ikke sikkert at alle de guttene og jentene som var med i hirden hadde valgt det selv. Hadde du mor og far som var NS, så ble du vel kanskje bare kasta inn i det, om du likte det eller ikke. Var det noe Nasjonal Samling likte å gjøre, så var det å marsjere. De marsjerte fra Borreparken og ned til idrettsanlegget som er her i Horten. De passerte blant annet Borre kirke. Når de passerte Borre kirke, så sto altså Vidkun Quisling på en kasse eller en liten scene som var satt opp her, og han mottok hyllest fra hirden som da passerte han. I det de gikk forbi, så senka de sine flagg og sine vimpler for å vise han ære. Stedet er lite forandra. Det er litt mer trafikk enn det var under krigen,
Bortsett fra det så ser man at hus og bebyggelsen som ligger her på Borre, den ganske lik den dag I dag. Et av de store høydepunktene som var under Nasjonal Samling sitt stevne, det var idrettsarrangementet som de hadde her på Lystlunden stadion I Horten sentrum. I dag så tribunen vesentlig mindre enn det den var under krigen. Det en liten, beskjeden stadion. Men oppbudet var ganske stort, og det var mange mennesker som var her under krigsårene når Nasjonal Samling hadde sitt arrangement her. Når jeg sitter da her på Lystlunden stadion I Horten, så det klart det at man gjør seg opp noen tanker. Jeg tenker at det litt underlig at det virkelig kunne skje at nasjonalsosialismen fikk så mange tilhengere her I Norge, og når vi vet hvilke lidelser som det påførte hele landet vårt. For ikke snakke om de lidelsene som nazismen altså påførte hele Europa, hvor millioner av mennesker ble helt meningsløst drept. Hvis du synes at denne videoen her har vært interessant, så håper jeg du trykker på liker-knappen. Om ikke annet så håper jeg I hvert fall at du trykker på abonner-knappen, slik at vi kan ses ved neste film som jeg legger opp på YouTube. Vel møtt til neste sending, og takk for I dag.